snø. Det er april, og i Tromsø snør det. Mye. Men vi er vant til det her nord. Vi vet hvor vi bor. Vind. Det blåser alltid en Balsfjordvind. Den kryper inn gjennom lag på en påpakket kropp. Sol. Men når den kommer fram, og varme med sine stråler, er alt glemt, og vi kunne ikke vært noe annet sted enn her.